Ja, da jeg med Kjøllingstadbekken, hvis jeg ikke tar helt feil. Befinner meg nå ut forbi Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Tenkte jeg skulle gå og sette meg med disse flotte benkene som er her. Jeg tror nok ikke det er her vi skal ha et podcastopptak. Men jeg tenkte det var greit å ta en liten test. Se hvordan lyden var når jeg gikk her. Går over den fine broa som er her oppe. Det er jo også fullt mulig å gå bak Kjøllingstad Ullevarefabrikk og over ei bro den veien. Jeg tror også det er plass både foran og bak. Som du kanskje kan plukke opp, så er det litt vind. Det er alltid spennende å se lokalfolk som bor her. Hør denne fantastiske bekken. Hør bekken. Og sånn som dette, det gjør godt altså. Jeg kan liksom ikke få sagt nok. Disse vannkreftene, det er vannkraften som vi i Norge, som er vårt arvesølv, som er der vi burde putte kreftene og fokus på å restaurere vannkraftverkene vi har. For jeg var faktisk i prat med en kar et stykke tid tilbake. Nå skal vi først høre litt på disse vanvittige, nemlig det vanvittige kreftene. Åh, det er så fantastisk. Men jeg skal gå litt i le for vannen. Og så skal jeg ta meg en liten kaffetår. Det var godt. En kaffetår med litt sjokolade i. Det som er med denne vannkraften, skjønner du, det er det at nå er jeg på sånn tur og rundt og spasserer skikkelig rundt Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Det jeg skulle si var det at jeg pratet med en ekspert som hadde sagt det at han hadde noen fra utlandet som hadde kommet og kikket på de vannkraftverkene som eksisterer i Norge. Og da var det altså sånn at de kunne pusses opp og restaureres. Det ville riktig nok ha kostet mye penger, men man ville ikke ha ødelagt naturen på den måten man gjør med vindkraftverk og vindmøllemafian. Og det synes jeg er litt viktig å poengtere. Så jeg er veldig spent på. Og her var det Lea. Oi, oi, oi. Så tror jeg det går noen stier og noen veier videre opp bak her. Men jeg tror jeg skal inn på Kjøllingstad, Ullevarefabrikk sin kafé, for det så ut som at den var åpen. Jeg kan for øvrig se et lite fint hus som en god venn som lytter på denne podcasten, forhåpentligvis denne episoden også, vet godt når jeg sier at det er, han er veldig glad i metall. Jeg skal ikke si noen navn, men han har et hus her. Det er jo lys inne på denne Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Det var ikke så veldig mange inne på kaféen, men flagget er heist. Så da tenker jeg at jeg kan gå inn, prate litt med de, og så kan jeg bare ro meg ned, nyte, se litt rundt, og gjøre meg klar for å vente til at gjesten kommer. Så blir det bra. Fantastisk. Følg med. Ja, der kom jeg i snakk med en hyggelig dame. Det var en dør som var låst. Det var et arrangement. Jeg er litt tidlig ute, vet du. Og det arrangementet er ikke riktig slutt enda. Og gjesten min er da heller ikke helt kommet. Så da tenkte jeg at jeg skulle ut med sekken og spasere litt opp. For jeg fikk forklart hvor dette er henne. Så kan jeg spasere oppover den veien og så se om jeg kanskje kan finne ut om jeg ser denne flotte, nydelige plassen. Og så sa hun det at når de var ferdige, så skulle jeg selvfølgelig få påfyll på kaffen. Så det synes jo jeg er fantastisk. Det må jo også nevnes at Kjøllingstad Ullevarefabrikk har aktivt vært med Sjørøttklubben. Og med gjesten min, som ikke jeg skal avsløre riktig ennå, han kan få introdusere seg selv når han kommer. Men
Det er altså sånn at når skoleungdommen blir tatt med opp her og vist denne flotte plassen, og de prøver å balansere på, ja, rett i nærheten av der det er sånn foss. Ja, jeg vet ikke om jeg kanskje kaller det foss, men det er i hvert fall en bekk. Så ser du det, det glitter i øynene på dem. Så dette blir spennende, så følg med. Da har jeg kommet litt lengre opp. Her kan jeg altså se at det er et skilt med camping forbudt. Og motorisert ferdsel er nok da heller ikke lov. Det er satt opp noen skilt. Fare for at man kan falle uti enkelte plasser, ser det ut som. Det kan hende. Jeg håper jo ikke at det blir for mye vind som blir plukket opp her. Men hun hyggelige dama forklarte meg det altså. Du går innover og tar til høyre. Jeg kan nå se her et skilt på dette skiltet. Oi, hundeskit på bakken nå. Her står det Stuvann. Skal vi se. Å, vi går litt nærmere så vi kan lese. Regulant AS Skjøllingstad Ullevarefabrikk. Høyeste regulerte vannstand, HRV, 82,46 meter over havet. Laveste regulerte vannstand, LRV, 81,96 meter over havet. Kontrollbolt, 83,317 meter over havet. Og Statens kartverk, NN, 1954 høydesystem. Da tenker jeg at vi går bittegrann videre innover. Det er viktig nå som vi nærmer oss vår og slike ting, at den kikker ned på bakken hvor den går. Det er mye liv, mye fugleliv, dyreliv. Oi, det var noen spennende fugler nå. Å, så fantastisk! Ute i enden av dette vannet her, så kan jeg se is og snø som har lagt seg på vannet. Så fantastisk nydelig, altså. Å, helledussan. Og her er det noen trær og litt forskjellige som har falt. Jeg vet ikke om det er blitt felt, eller om de er dette naturlig. Og dette er virkelig midt i naturen. Dette er naturen, altså. Oi, oi, oi. Himmel. Himmel og myr. Himmel og myr. Ja, her fant jeg da den laveste kontrollpunktbolten. Den er jo en nydelig plass. Og jeg tror, hvis ikke jeg tar feil, så er det enda lenger inn gjesten ville at vi skulle gå. Så det blir spennende å se om vi skal helt inn til isen og snøen. Det vil jo tida vise når han kommer. Men akkurat nå, så tenkte jeg bare å ta dere med en liten tur langs denne bekken. For å både høre at her hvor vi befinner oss akkurat nå, så kan du først og fremst bare høre at jeg går i lyng, og at jeg går på en liten sti. Men i det vi kommer litt videre, så kommer vi gjennom to svære rør som er lagt i bakken, som tar oss videre mot Skjøllingstad Ullevarefabrikk eget lite vannkraftverk. Ja, for de har nemlig et lite vannkraftverk. Det kan jo veldig godt tenkes at jeg skal få lov til å være så heldig å få en liten prat med henne som fortalte meg om denne veien og denne fantastiske Skjøllingstadbekken. Følg med! Ja, da kan snart høre at det vannet som nå renner ganske stille har snart en øgende effekt i lyden, for vi kommer til et bittelite fossefall. Jeg ville i hvert fall ha kategorisert det som et lite fossefall. Her er det mulig å gå ut på. Jeg går jo som sagt nå alene, og det er to skilt for både at man kan falle og drukne. Så man skal være litt forsiktig når man er alene. Så tenker jeg at vi kan heller vente til gjesten kommer. Så blir det nok en tur opp og gå opp på toppen når han kommer. Akkurat nå så går jeg ikke over. Jeg bare står ved siden av. Men hør på kreftene. Hør kreftene. Det er helt fantastisk, altså.
er utrolig. Utrolig hva slags krefter som ligger i vannkraften. Hør på dette her. Det er helt fantastisk. Følg med. Da har jeg gått litt videre. Jeg har ikke gått over broa, men jeg går heller ved siden av broa. Her ligger det da altså et rør. Dette røret tar vann, hvis jeg ikke tar helt feil, så tar det vann ned til Kjøllingstad Ullevarefabrikk som kjøling i produksjonen av garn. Eller annen type produksjon, jeg er ikke helt sikker. Jeg må nesten kanskje få høre meg der nede. Men jeg tenkte jeg skulle følge røret. De sier alle veier fører til Rom, men i dette tilfellet så fører jo ikke alle veier til Rom, men røret fører til en fabrikk. Og i den fabrikken så er det en kafé, og inne på den kaféen så har de kaffe. Det rimte jo, så det er bra. Og her tenker vi må være litt forsiktige, for som sagt, jeg går alene. Men så lenge man tar det stille og rolig, så pleier det som regel alltid gå greit. Samtidig så har jeg med meg litt plastikkpose, så jeg kan plukke noe søppel hvis jeg ser søppel. Det var heldigvis ikke noe særlig forsøpling her, og det er jeg veldig glad for. Der ja. Og der står det innprinta 2017. Fantastisk. Nå kommer jeg da altså ned på baksiden av Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Det er fortsatt fullt mulig å høre bekken i bakkant. Og klokka nærmer seg nå slaget for at arrangementet er ferdig på Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Og da regner jeg med at jeg skal få lov til å være velkommen til å komme inn på en kaffekopp og til og med kanskje en liten prat med denne hyggelige dama som forklarte meg om veien. Følg med videre. Ja, velkommen 3SM-podden 242. Ut i naturen kaller jeg denne, og nå er gjesten min kommet. Du kan få lov å introdusere deg selv. Det er Kjetil Vibblemo Kjøllingstad. Ja. Og jeg kan jo si at yrket mitt har jo vært kokk i rundt 20 år. Ja. Og så har jeg utdannet meg til lærer. Yes. Restaurant- og matfag, yrkesfaglærer. Men i stedet for å jobbe på videregående, så jobber jeg på ungdomsskole. Ja. Det er egentlig veldig mye kjekkere. Nå har jeg mat og helse, og så har jeg i tillegg fått litt naturfagkompetanse, og så har jeg noe som kalles arbeidslivsfag, som er egentlig en sånn mini-yrkeskole på ungdomsskolen, da, hvor vi er ute og gjør oppdrag, eller vi har elevbedrift, eller er utplassert i bedrift, og sånne ting. Veldig kjekt. Fantastisk. Jeg er fra Mandal. Etter de siste kullene, altså det siste året hvor Vandal hadde fødeavdeling, så er jeg født på sykehuset i Vandal. Ja. Og så har jeg vokst opp her. Egentlig bodde her hele livet, unntatt sånn rundt 4 år i Oslo. Det var egentlig veldig fint. Det er jo litt mindre sentralt i Oslo, for det er litt langt å kjøre til naturen. Mandal er det litt mer sentralt. Og Kjetil, vi er jo med en bekk og et lite fossefall og i bakkant som allerede har startet og sagt Kjøllingstad Ullevarefabrikk. Og du har jo engasjert deg for bekke og sjøørøtten og sånn. Vil du snakke litt om det? Ja, det begynte jo for kanskje 20 år siden meg og en kamerat, Kenneth Brigsdal, har jo vært rundt i naturen siden vi var egentlig klassekammerat på barneskolen. Ungdomsskolen så begynte vi litt mer med dette med, ja, litt sånn aktiv i forhold til, vi begynte å bygge fuglekasse, fikk kart fra teknisk etat og merket hvor de var og hvilke unge eller hvilke fuglearter, og så var det fisking. Fisking typisk på isen nede i vannet rundt Plassmyra, sovekønna, der fikk jeg det første abbor. Og så begynte vel Kenneth å fiske flue, han har jo mye Finnmark, så han lærte seg flue nok så tidlig, og så lærte jeg med det av han da, sånn, i de 20 årene, tenker jeg. Og da, for da begynte vi å henge igjen etter noen sånn 5 års opphold, og vi hadde udannelse. Hver vår utdannelse, sånn sett. Ja, begynte vi å spille sammen også samtidig. Så vi dannet jo
gruppa The Wild Dears for faktisk 20 år siden I år. Og så har vi egentlig bare hengt sammen, fisket og spilt opp igjennom. Og gjort litt forskjellig. Jeg har jo jobbet hele veien som kokk. Jeg var mye på Kjøbmannsgården, eller han... Jeg jobbet på Kjøbmannsgården da, 6 år. Det var egentlig veldig fin arbeidsplass. Rolig og fint, og spilte mye piano der I pausene, eller når det ikke var folk. Og så, ja, jeg grunn, det var en kort historie da. Ja. Det jo sikkert veldig mye mer å si når han kommer på det, men det jo middelbart, det liksom litt sånn kort. Det som relatert til, I hvert fall naturgleder som jeg har hatt, det fisking, og så det fuglekikking. Fuglekikking jo fantastisk gøy. Ja. Og ikke for å avbryte, men egentlig for å kanskje egentlig skyde inn og så spørre, kanskje du har en morsom historie med Torbjørn, for han har jo bygd mer fuglekasse enn noen andre jeg kjenner, tror jeg. Ja, Torbjørn Fredriksen? Ja. Ja, ja jeg, har ikke så veldig, jeg kjenner han ikke så veldig godt, men altså, han var jo en av de som... Som hadde egentlig begynt å tenke på den første laksetrappa vi bygde I Holum for 15 år siden. Og da hadde han tegnet en slags skisse på hvordan man skulle bygge den trappa. Ja. Hvor den øverste liksom, delen av den trappa var en kasse I eik da. Og den drev vi og bygde for 15 år siden. Nede hos en I Holum, som heter Jan Strømme. Og han... hadde ofte en underberg på lur. Nå vet jeg ikke så mye om Torbjørn Fredriksen da, men det var ut fra han det begynte da. Også kalte vi nok så tidlig den der kassa geik da, for blokka. Og det var en stor blokk som skulle på plass. Ja. Så hadde vi jo så en entreprenør til å bygge disse steinkonstruksjonene da. Så det jo egentlig mitt møte med han, og så har vi jobbet litt sammen med kjøreklubben, har jo samarbeidet litt med Naturvernforbundet opp igjennom med mer eller mindre små prosjekter. Ja. Og ja, jeg har ikke egentlig... Nei, men det veldig fint det. Og jeg tenker jo, Kjetil, for lyttere som ivrige og delta, vil gjerne... hjelpe til og aktivt støtte og bevare naturen I sine lokale samfunn. Hva er det de kan gjøre? Jeg har jo registrert nylig på det jeg kaller Fjaseboga, men det heter jo Facebook at Sjøretklubben la ut en video hvor det var rett og slett bare mute. Det skjønner jeg jo fordi at det var jo ikke veldig hyggelig den videoen, det man så på. Nei, det akkurat det. Det er ofte sånn... når vi på en måte lar følelsene på en måte være med... styre oss da. Ja. Så jeg har lyst til å liksom synes at det veldig bra. Altså, for det følelse I naturen. Det jo det som drivkraften I og på det vårt verden jo at vi veldig glad I naturen og har veldig mange fine opplevelser der. Og de har hatt mine fantastiske fiskeopplevelser, fått laks på kanskje 15 kilo på krogen som forsvinner ned I elva fordi at jeg har alt for liten fiskeutstyr, ikke sant? Forferdelig å miste, men en fantastisk opplevelse å ha på. Og så det klart at når du ser en ødeleggelse, og det skjer, liksom, du har sett og følt noe som har vært noe som man trodde var for bestandig I nærområdet ditt. Og så ser du at det blir forringet og ødelagt på grunn av egentlig tankeløshet og kanskje, jeg skal ikke si grådighet, men egentlig så det det, fordi at det, man kan gjøre utvikling på og bevaring av natur parallelt. Og når man ser sånne ting plutselig når man ikke har sett det på en stund, så blir man sur. Man ser, man vil leise, og så kan man ikke på en måte gå rundt og grine hele tiden, men så det går over et sinne. Fordi at vi ser at det kan... løses, men så det ingen som gjør det. Det ingen som ser det. Selvfølgelig, når jeg sier ingen som ser det, så mener jeg jo ikke det. Det veldig mange som ser det, men det ikke alltid vi får gjort noe med det. Men det viktig å være I kontakt med de følelsene, og så handle ut fra det.
og la det være egentlig en drivkraft. Ikke skamme seg. Ja, jeg vil jo bare nevne like før jeg skal gå og ta en rask pissepause. Det er derfor det er så greit å være ute i naturen. Men etter den videoen ble postet på Fjaseboga, så har jeg vært forbi akkurat den bekken og sett at noen i dette firmaet faktisk har tatt tag i det verste. Ja. Så noe blir jo gjort, ja, det er heldigvis. Veldig bra. Og så er det jo, Kjetil, det, er det spesifikke organisasjoner eller kampanje og initiativer du anbefaler for enkeltpersoner som ønsker å bidra til dette? Ja, det er ganske mye. Er du ungdom, så er det natur og ungdom. Jeg var medlem der selv da jeg var ungdom. Jeg ble litt frustrert over at det var for lite natur og mest sånn at vi måtte passe på at ikke bilene sto og sveiv, eller at det var for mye emballasje på tankkremen. Men etter hvert så startet jo vi startet vår egen organisasjon. Men Naturvernforbundet er jo en etablert funksjon med lokallag og mulighet for å på en måte komme ut i sånne arbeidsgrupper. Har du noe å bidra med, så kan du melde deg inn, komme på møter, si at dette har jeg lyst til å jobbe med, og så er det alltid noen som har lyst til å være med. Og da er du i gang med å gjøre det. For da har du egentlig din egen drivkraft, du gjør det selv, men så har du et forbund i ryggen som kan bidra økonomisk, hjelpe deg å søke penger, og egentlig en vinn-vinn-situasjon for både deg selv som har lyst til å gjøre noe, og Naturvernforbundet som har egentlig jo mer saker de gjør, både konkret og litt sånn abstrakt, hvor de på en måte går inn og kanskje jobber med plan og lover og store utbygginger. Så er det de der små tingene som folk gjør og ser resultatet ganske fort som egentlig er drivkraften bak et sånt forbund. Fra mitt så ståsted er det i hvert fall det. Eller syn. Ja, fantastisk. Nummer tre før vi går i en rask liten pause. I din erfaring, er det, hvordan kan folk utnytte sine ferdigheter, spesielt med tanke på teknologi og kommunikasjonen, for å ha en meningsfull innvirkning i kampanjen for dette miljøet? Ja, tenker du teknologi og sånn, tenker du på? Ja, for eksempel hvordan en skal spre budskapen. Nå har vi jo så mye algoritmer, så mye roboter og alt mulig som jobber i forskjellige hastigheter. Nei, jeg tenker jo at man må begynne med å prate sammen, altså direkte. Prate med naboen, prate med venner du kjenner. Ser du et område, sånn som vi gjør en bekk, så sjekker vi på både kanskje nærmeste hus og spør de. Og ringer bare på eller finner nummeret på nett og så, du, denne bekken her, hvem er som eier den? Ja, så er det deg, kanskje deg, og så tar du dialogen derfor, så sier du mulighetene, og så er det gjerne det, sånn som jeg har litt erfaring nå, så vet vi jo det at det er jo mye midler fra fylkes- og miljødirektorat til tiltak som gjør at man kan gjøre enkle tiltak ofte for å forbedre vandring og gydemuligheter uten at det koster grunneiere et øre. Og når de hører det, og de trenger ikke gjøre noe jobber, så sier de fleste ja, og kanskje synes at det her var gøy, og så blir de med selv. Og det er veldig kjekt, for da får de eierskap til det. For det som skjedde med de fleste bekkene på 60-70-tallet, det var jo at de ble så sure at fisken døde. Så det har vært en eller to generasjoner hvor ikke de har vært med sin far og lystret bekken. Og derfor har de mistet liksom den der gleden og at man vet at det er noe man kan gjøre. For det er jo noe med natur. Ja, jakt, for eksempel. De fleste jegere har jo vært på sin far og jakta. Eller de som driver skog har jo lært da far som bestefar. Men så forsvinner noe. Tenk hvis skogen var vekk i to generasjoner, så hadde du ikke hatt så mye skogbruker selv om man kom tilbake inn i den skogen. Veldig godt poeng. Rask pissing, så er vi tilbake igjen. Ja. Ja, da er vi tilbake igjen. Også, vi prater jo litt om det, Kjetil. Vi sitter jo her med en fantastisk
bekk som går ner til et sånn, som jeg sa i introduksjonen før du kom, at et slags fossefall. Ja. Kjøllingstad Ullevarfabrikk og Sjøørretklubben og dere har jo gjort mye her og hatt noen ting ungdom med blant annet. Ja. Jeg nevnte også det at når de kom her så hadde de bare de smilt opp. Vil du fortelle litt om hva som er gjort her og den, det som eksisterer rundt? Det vi ser på nå er egentlig en liten demning og et inntak til et kraftverk. Det er kraftverket som driver eller lager strøm til Kjøllingstad Ullevarfabrikk, som er rundt 100 år kanskje. Jeg er ikke sikker. Det har jeg ikke, men vi må se på leksikon. Men det betyr at den demningen her har vært her 100 år og har vært et vandringshinder for laks og sjøørret. Kanskje hovedsakelig sjøørret, fordi at det var jo de som gikk ofte i bekken før, men laksen gikk i elva. Det kan godt være det gikk en del laks alligevel, for det er ikke sikkert de hadde så mye kunnskap om hva forskjellen var på laks og sjøørret. Når de er på bekken, så er de ganske like brune og sånne ting. Uansett, så har vi hatt en idé om å gjøre det her. Jeg husker nok at det var en av de grunneier her som ringte Kenneth Springsdal for noen år siden og lurte på om det var mulighet for å få fikset noe vandring her. Ja. Og så har vi egentlig gjennom noen år som gikk fått til en søknad til statsforvalter i samarbeid med Ullevarfabrikken og egentlig Naturvernforbundet og Sjøørretklubben. Fått midler til å bygge en trapp, en fisketrapp. Ofte så kaller man lakstrapp, men det er jo ikke bare laksen som går opp, det er jo sjøørret og er jo faktisk ål. Ja. Som vandrer opp disse vassdragene for å gyde, altså sjøørret og laks. Ålen er omvendt den. Ja. Faktisk sånn litt sånn, ikke... En fakta er jo at laks og sjøørret er anadrom, men ål er katadrom. Ja. Og anadrom betyr at de lever i saltvann, og så gyder de i ferskvann, i bekk. Mens ålen, den lever opp i ferskvann, og selvfølgelig i saltvann, men så gyder den i saltvann. Ja. Så den er kjønnsmoren, så svømmer den over Atlanterhavet til Mexico-gulfen, og så gyder den sånn ca. 200-400 meter dyp, de er ikke helt sikre på. Ja. Og så driver de larvene ål, glassål som kommer, så kommer de inn til kysten her. Og så opp i bekkene igjen, og der har du liksom ringen sluttet. Men det var en digresjon, egentlig. Det vi ser nå er rett og slett en fisketrapp som er bygd av en entreprenørfirma her, som heter Sørlandstein. Nå det kan være. Veldig usikker her. Sørlandstein, ja. Veldig flinke folk. De bygde den egentlig i naturstein, tog hensyn til den gamle demningen som er liksom litt vernet. Fikk fiksa den, for den lakk som er sil. Og selve trappa er jo litt sånn et sideløp av selve hovedløpet. Og denne demningen her, inntaket kan jo reguleres opp og ned. Alt etter om det er mye vann som kommer, om det er versus form, så kan de tappe ned på forhånd. Og så kan jeg jo selvfølgelig tappe ned hele greia for å på en måte gjøre vedlikehold på røyret her. Så det som er litt stilig er at vi har liksom fått et samarbeid mellom Vestdagmuseet med Kjøllingstad Ullevarfabrikk, Sjøørretklubben og Naturvernforbundet. Altså flere instanser som er interessert i både, altså du får egentlig naturbevaring og kulturhistorie hånd i hånd da. Samtidig som jeg ser jo det her en veldig populær badeplass. Altså det har jo vært en hemmelig badeplass for lokalet før. For det er en flott dam som ikke er for dyp. Vi har et lite fall så du kan liksom gå under og dusje på seg. Og så har vi nå tillegg en trapp med terskel du kan liksom sidde og bade litt i og fint for ungene og sånn. Så det synes jeg er bra. Og en del av seg verdien til Kjøllingstad Ullevarfabrikk. Så jeg er veldig fornøyd med det. Så det gjenstår liksom noe arbeid
For eksempel så må vi fikse litt på noen av disse fallene nær forbi. For det er litt steiner som flytter seg stadig vekk, og fall som kanskje blir klogget igjen, sånn at fisken får ikke hoppe akkurat det den skal. Den skal. Og så er det da dette som ofte er et veldig problem i kraftverk, både store og små, det er at fisken på vei ut havner inn i kraftverket og blir til smude, ja. I stedet for at de kan komme seg ut av. Og det gjelder jo Ålau, som egentlig er kjønnsmoren, skal tilbake til Sargassohavet. Det er mye sånne, mye sånne kraftverk som har, de har ferdig oppkappet ål på nærsida i de tiderne. Og det er mye mørketall selvfølgelig. Men i forbindelse med det så har jo vi jo, vi fikk jo, når vi søkte pengene her, så fikk vi ubetaling to ganger på grunn av en feil. Så vi fikk dobbelt så mye, og i stedet for å betale tilbake igjen, så var det Rådmund Steinsvåg som sa det at du, nå bruker vi de heller pengene på å lave inntaksrist. Ja. Og det er jo rett og slett en rist som skal hindre at fisken går feil vei. Og det er litt sånn konstruksjon som en som heter Tormund Harlestad har utviklet, eller vært med på å utvikle i hvert fall. Han har jobbet i Nina. Nå jobber han i et annet firma som heter Nome Nors, som har lagt ulike design på liksom, det er noe du kan lede fisken riktig vei med å gjøre litt med strømmen, og så kan du også lave riss som ikke har, du ser for deg sånne risser, og det er så ofte sånn jernstenger rett der. Det blir ofte full av blader og gress og alt mulig som kommer. Så designet disse er at de har horisontale gitter, ja. I en spesiell fuglform som gjør at disse bladene de kan gå litt forbi da. I stedet for at det på en måte klokker seg opp, så vil det gå videre ut i bekken. Og at det er store, små nok hull til at ikke yngel og sånn kommer, eller så smolt da. Både laksen har gytt. Når jeg er en plekke, så lever ynglene 3, 4, 5 år før de da vandrer ut som smolt. Og da er de en viss diameter, og da kan man kalibrere den inntaksrista til det. Så det er neste prosjekt. Så ofte når vi har gjort sånne store ting, så er det alltid noen små flikking og litt videre. Kanskje vi må legge gydgrus litt lenger opp i vassdraget. Ordne til noen terskler. Passe på det kommer opp på en dekk og mye vannføring der. Kanskje du må lave noen dype kulper så du kan stå vann eller tørke. Kanskje du må sjekke pH, om det må kalkes lenger opp i vassdraget. Passe på å skjøtte vegetasjonen riktig langs bekken, sånn at det blir skygge. Så det ikke gror for mye i bekken, eller at hegre og sånne andre pollinatorer på både som kan komme og stå langs bredden og spise opp ynglen da. Så mye bladverk rundt over bekken er veldig bra. Og gjerne døde ved som ligger, tre som er veltet ut i bekken. Så lenge vannet kommer forbi, så er det ikke noe problem. Det er bare et bra habitat for insekter og yngel å leve opp i døde ved under vann i en bekk. Ja. Veldig flott. Kjetil, jeg vil komme litt til forrige gjesten som inviterte og som sa du må prate med Kjetil, nemlig Lars Berg Holtan, naturforvalteren i kommunen. Ja. Jeg tenker, har han vært med her, og har dere fisket her, eller har du noe å fortelle? Nei, han har ikke vært noe mye mer her enn at han har kanskje vært og sett at dette er jo bra. Dette er noe de kan, og tommel opp. Han er jo med litt sånn han bor jo oppe i elva. Øyslebøya. Så han har jo litt sånn på siden av jobben sin som er med forvaltning av bekke, eller i sånn renovering av bekke da. Kultiveringsutvalget, som er sånn et slags utvalg litt på siden av elvevaget da. Så han har jo adoptert noen bekker som han vil få fikse, og da kommer jo sjøretten til unnsøkning og bidrar med dem vi kan der. Og det synes jeg er veldig fint. Og han er jo veldig opptatt av sånne folk som oss, så han skryter jo veldig av oss som vil holde på med det her, og han
Han sier selv at han er en byråkrat. Han liker seg best på kontoret, men derfor så kan han bidra på kontoret. Med å søke penger, gjøre administrative ting, ta litt regnskap og sånne ting for oss, sånn at det går på skinner, og det er veldig bra. Og da kan han på en måte bruke sin kompetanse parallelt med at han kan forvalte naturen i kommunen. Med at man ikke får kommunen til å gjøre det, men frivillige organisasjoner som Naturvernforbundet og Sørklubben. Jeg har en venn, en bonde, Per Øyvind Tørresen, som har saue ute på øyene på sommeren. Nei, unnskyld. Han har de på fjellet på sommeren, så han er på øyene på vinteren. Ja. Og da trenger de lyng og veite på. Da må det svis, det må håkes kratt og einer og sitka. Ja. Og der er han også med og bidrar med å skaffe penger til det. Friluftspenger, jeg vet ikke om han snakker litt om det. Som da også er det formidling. Altså, landbruk og friluft og rekreasjon kan gå hånd i hånd hvis du bare tenker riktig og formidler det, rett og slett. Ja. Og jeg kan egentlig ikke helt unngå, Kjetil, å prate litt grann om Lars Odeviga Lever, den fantastiske kampen de gjør, og det som skjer der nede. For jeg har jo poengtert det i podcasten tidligere, at vi kan liksom ikke drive og bygge ned naturen for luftslott-tankegang. Nei, det er jo det. Og hva tenker du om det som skjer, og at de nedskalerte planene og så videre? Hva tenker du rundt hele dette? Nei, jeg tenker jo, altså, jeg er jo ikke noe... Jeg synes politikk er litt sånn tricky å beide noe om, for jeg har ikke nok informasjon alltid til å på en måte kunne ta noe sånn. Altså, men jeg har mine personlige meninger. Jeg tenker jo at det er ikke sikkert at det er nødvendig å gjøre utbygging og utvikling på den måten. Jeg tenker at hvis man på en måte som by skal utvikle seg, så må man litt ned ifra den tanken der. Men det er klart at nå har man et marked for stein nedover Europa. Og det er klart at det er jo attraktivt å kunne på en måte ha en inntekt på. Men jeg tror også kommunene, fylket, landet må kanskje snakke litt sammen, altså kommunene da, og se hvor skal vi ta dette fra. Altså, tenker vi langt nok? Tenker vi om 100 år? Tenker vi om 200 år, hvordan ting vil se ut? Og det tror jeg de gjorde egentlig for 200 år siden, så gjorde de det. Og kanskje enda, altså la oss si for 400 år siden, så tenkte de 200 år om tid. Og det gjorde vi helt til plutselig vi ble litt for rige i forhold til at vi måtte leve i pakt med naturen. Det kan godt være jeg snakker meg vekk nå, men jeg mener jo at Sodeviga og sånne store utbygging er vanskelig å akseptere, for det er så store inngrep. Det er ikke bare litt her og litt der, det er så store områder, og det tror jeg har en konsekvens. For det som skjer er at du hvis du tenker at du satt opp et svært hull mellom kjøkken og stua, og så skal du bevege deg ut og inn mellom der, for du lever jo der, ikke sant? Så må du kravle over det hull, du kan ikke komme, kanskje den er vegg. Og jeg vil jo skyde inn, Kjetil, og si, Lars sa jo i forrige episode at, jeg tror han siterte eller oppsummerte noe sånt som at man kan ikke fortsette å bygge ned naturen, vi må snu dette, for til slutt så blir det en asfaltplass hvor kanskje alle har arbeidsplass, men vi kan ikke spise asfalt. Nei. Og det er litt, det synes jeg var veldig godt sagt, og gjesten før han igjen, nemlig Naturvernsforbundet Peder Johan Pedersen, sa så fint at dette er moder jord, det er her vi bor, vi kan ikke ta livet av mora våres. Nei, vi kan ikke det. Og det synes jeg er veldig godt
sagt. Og jeg tenker jo litt tilbake til der hvor vi og Lars satt og gjorde opptaket, nemlig Strømsviga. Jeg vet ikke om du så når det ble gjort en livestreaming, tror jeg Lars snakket om, når de hadde ført til sprengninger. Stakker alle landkrabberne, og stakker alle de som befant seg nede der, som plutselig hadde flere tonn i huet. Altså, hva tenker du om Naturvernforbundet som gjorde en dronevideo på bunnen der? Det er jo ikke noe liv. Nei, det er ikke det. Og det er klart at det her er jo ikke noe nytt heller. Altså, det er jo akkurat det samme som skjer og har skjedd i hele Oslofjorden. Altså lokalt, Skogsfjorden og Sponga har jo egentlig vært fullstendig død, og egentlig er det. Det er en terskelfjord, han er snevret inn. Vi har hatt suksess her med båtbyggeri, altså et av Nalens beste båtbyggeri. Har lavd store båter inne på Vestnes, og så ført de ut gjennom Sponga, ut forbi Bankebroa. Og det er jubel, det er suksess. Men det er ikke mange som tenker på mye bondstoff og tungmetallet som har kommet ut i vannet, inn og ut, og ligger i sedimentene i hele skogsjorden. Men det er så lenge siden vi tenker ikke på det. Og de burde kanskje tenkt det nå, da, når de gjorde det, men da var det kanskje ikke så mye opplysning. Og folk visste ikke dette, men nå, forskjellen nå er at nå vet vi jo dette. Og alligevel så fortsetter vi. Som en, kanskje ikke fortsetter, vi øger jo veksten. Og det er jo egentlig en naturlov at det vil på en måte komme til vippepunkt. Det har det alltid gjort. Det er egentlig både en fysisk og naturlov. Ja, og Kjetil, jeg vil skyde inn der, fordi at du nevnte noe som jeg kom til å tenke på. Jeg fikk en veldig god anbefaling av en kamerat av meg forleden dag om en bok eller lydbok, alt ettersom hva en liker, men jeg hører det på lydbok. Less is More heter den. Den anbefaler alle lyttere til å sjekke opp, for den går litt grann i dybden på dette her med GDP og dette her med bruttovekst og dette med vekst, og det at folk liksom har på kapitalismen i stedet for å fokusere på hva skal en kalle det, naturalismen, eller altså naturen. Så den vil jeg jo absolutt anbefale, og jeg tenker jo, hvordan kan man arbeide for bærekraftige praksiser? Jeg er jo litt sånn bevisst, sånn som i dag, at jeg til og med tatt med en plastikkpose rull, for i tilfelle det skulle være noe søppel rundt. Har du noen sånne tips? Nei, jeg tenker jo at at alle må jo begynne med sitt, det du ser rundt det. Hva kan jeg gjøre hjemme? Hva kan jeg gjøre rundt der jeg bor? For du vet, uttrykket mange bekke små gjør en stor å. For hvis alle klarer å tenke sånn til slutt, så vil det gjøre en forskjell. Det er jo, en tankegang som må forandres i en hel befolkning. Og det blir jo paradigmeskiftet. Alle må forstå det. Altså, det med å se en verdi i naturen, det er jo ikke noe som er selvfølgelig lenger. Før var det det. Men og har du først sett den verdien, så kan du ikke på en måte ikke se den. Du kan liksom you cannot unseen it, for å si det på stemmer. På kleve engelsk. Men og da er det opplysning som må til. Det må formidling til. Oppsynsmannen klarte jo det på en folkelig måte å nå ut til helt folk. Fordi at han forenkla egentlig disse problemene og oversatte det til egentlig forståelig norsk. Ja. Det er faktisk og så har vi fått lov å zoome ut litt og sette på avstand. For vi kan se det her, vi kjører forbi, ja, det bygges jo hver dag når du kjører frem og tilbake til jobb. Veier og næringstomter. Og der, Kjetil, vil jeg jo skyde inn og høre, hva er dine personlige meninger rundt hvordan må den nye veier bygge veier på? For jeg spurte Lars også, og Lars sa jo det at ja, nye veier bygger veier på måten de får beskjed eller anbefaling fra regjeringen, og det er utmålelse 110, og det er for stor kurvatur i naturen. Og det er jo egentlig et veldig godt poeng i forhold til at akkurat som her, som vi sitter med en elv, hvis du vil flytte
måte å følge en elv, så vil den gå naturlig i naturen. Ja, den gjør det. Hvis du da har en 80-zone, så trenger du ikke kjøre bagabang rett igjennom for å lave 110. Nei, du trenger ikke det. Nei, altså, jeg vet at det er noe kalkyle på sånn veien utformet i forhold til stigning og sånne ting, hvor det er regnet på sånn så makroøkonomisk på da. Jeg vet ikke så mye om det. Men jeg tror at det er ikke sikkert, for du kan regne, det er en måte å regne på. Du kan også regne arbeidstid. Altså du må bruke, hva er det stod nettopp i avisen, du må jobbe 1,5 timer for å tjene inn de 10 minutter du sparer på Kristiansandsveien i bompengebetaling. Ja. Og da tenker jeg at det er jo litt vinning opp i spinninga egentlig. Og så har du har skåret, som du sier, som jeg snakker om, du har lavd en vegg mellom kjøkken og stua di, altså for de dyrene som lever der. Som vandrer, altså store hjortedyr er jo vant til å vandre over store avstander i forhold til sommerbeite og vinterbeite. Hvor de kalver, hvor de har snøfritt beite og sånne ting. Og det er klart at du ser det ikke når du kjører forbi, du ser det ikke på et kart, du ser det over tid. Og det tror jeg at vi kommer til å se følgene om 50 år, virkelig, at de gjorde det. Samme som med hvalfangst. Hvalfangst var jo en stor norsk industri. Det var jo suksesshistorier. Men det har jo blitt et så mørkt kapittel at det beste er ingen som tør å snakke om det lenger. For det er folk skammer seg rett og slett. Og der, Kjetil, vil jeg jo skyde inn og si at det er jo, det vil jo alltid være mange sider en sag, og der er det jo et veldig godt eksempel i forhold til dette, du nevnte så vidt olja. Altså, ja. Hvis man setter seg litt inn i oljehistorikken til Norge, så er jo den jo en sånn slags, vi ble noen rige drittunger. Ja, vi gjorde det. Hvis du ser det, ja, du kan godt se det. Vi ble litt rige drittunger, og så klarte vi jo selvfølgelig å forvalte det kanskje litt bedre enn Amerika og private selskaper og sånne ting, som har alliert nedover i Mellom-Amerika, eller ikke Mellom-Amerika, Sør-Amerika og rundt i hele verden. Hvor staten har tatt kontroll, men det er klart at det har jo gått ut over noe. Altså, Stavanger var jo en fiskerinæringsby med veldig mye havbruk. Det var vel kanskje på et tidspunkt 100 forskjellige sardinfabrikker på likt. Mm. De var ikke så rike, men jeg tror de hadde det ganske greit. Nei, altså det er vanskelig å si, for nå har ikke jeg vokst opp og sett det komme og reflektert over det, annet enn at jeg har sett dokumentarer om oljeindustrien og eventyrer. Nei, jeg vet ikke, altså det er... Men Kjetil, hører du den fuglen? Det er en fugl som kvitrer og en kan, ja, godt, det kan være... Jeg synes kanskje jeg hørte en fuglekonger, eller en meis. Ja, og da kan jeg liksom ikke unngå å snakke om det fantastiske fuglaboret vi har i Fjordlund. Ja. Har du vært der? Ja, der har jeg vært. Ja. Det har jeg vært mye. Jeg har hatt svartmeis og blommeis og kjøttmeis i på hånda. Ekkorn er jo nok så nærme. Jeg har ikke vært der så mye de siste. Men de har klart å få noen av de ekkorn er jo til å komme. Og det er jo et veldig godt eksempel på at du kan få naturen nok så nærme. Du kan vekke en interesse blant folk med at du ser det og at det skjer. Og så er det klart at derfra og videre så er det jo mest nødvendig hvor mye du kan oppdage i naturen. Du må være der. For det kommer kanskje ikke så fort når du bare går ut her i skogen. Men hvis du gir det litt tid, så kommer liksom naturen til det. Du får det sansens hjertes. Du ser det på en annen måte. Du sitter stille en plass lenge nok, så vil det som regel, i hvert fall på denne årsiden her i mars, og gjerne vinteren, vil det som regel at det kommer en meise forbi. Og det er et sånt fint vindu til å kanskje vekke et interesse hos barn. Det med fuglebred i Fjordlund. Og voksen selvfølgelig. Og
veldig bra for de som ikke kan bevege seg så mye. Men du kan komme med rullator helt ut der, sitte og kose deg en time eller to, prate med folk. Så det er veldig fint sånn vindu inn mot det som naturen er. Og litt tilbake helt til starten igjen da, Kjetil, i forhold til når du jobber som lærer og sånn, hvordan i pedagogisk kampanje eller ressurser kan man bidra for å få ungdommen til å bli mer aktive i naturen? Og for eksempel ikke kaste sånn som jeg går rundt og finner folk kaste i naturen? Nei, det er jo en god gammeldags holdningskampanje, for eksempel. Men egentlig bare bevisstgjøre det, altså... Man må kanskje, for hvis du vet hva som skjer med plasten, altså virkelig vet det, så vil du aldri gjøre det. Hvis du vet hva som skjer når du kjører fort i båt forbi området hvor det er ender og svaner og terner og måger, så vil du ikke gjøre det. Men folk vet ikke, for de tenker ikke, de ser ikke. Som jeg sa tidligere, det der med verdien av naturen, altså naturen i seg selv har en verdi. Det trenger ikke være en spesiell plante eller en spesiell dyreart eller noe, det er bare alt som er. Fordi at hvis du ser det, så tror jeg vi vil handle på annerledes. Og da tenker jeg skolen med, har en viktig arena med å formidle det. Fordi at skolen er jo styrt av en opplæringslov. Det er jo lovpålagt, det er kompetensemål, og det er jo loven som sier at du skal gjennom de. Du skal vurderes i de kompetensemålene. Og så er det klart at de må jo utvikles, og så må du gjøre det i takt med hva regjeringen vil at vi skal ha fokus på. Men for eksempel da, Kjetil, i forhold til dette med, jeg har jo sett i lokalaviser at du har tatt med skoleungdommen ut og rydda noe bekke og sånn, og Lars sa jo også det at bare ta med ungdommen, det er sikkert en eller annen bekk rett i en 200 meters radius ifra skolen, eller noe sånt. Og så nevnte han jo Fysak, som da er et fysisk fag i skolen. Dette er jo også ting som er veldig viktig til å poengtere til lytteren, at man kan gjøre så mye små ting. Yes. Og det er, hvis du tenker læreplan da, så har jo læreplan kompetansemål i hvert fag, og så har du overordnet læreplan. Og det har jo med verdi, det har med, du har selvfølgelig trygg og god skolehverdag, men du har jo også det der med bærekraft i alle ledd. Og bærekraft, da kan du henge på det meste av bærekraftsmål i FN, i hele skoleplanen. Og da er det opp til egentlig lærer og ledelse og på en måte skoleeier. Og si at, vet du hva, i Mandal så fokuserer vi, eller Lindesnes kommunen, så fokuserer vi på dette. Og så gjør vi den del av læreplanen, hvor som vi tolker den. For den kan vi tolke egentlig som vi vil, ut fra pedagogisk, på både, vi har jo en profesjon, altså vi kan jo, det betyr at vi kan utøve skjønn. Og da kan vi bruke det. Da kan vi ha undervisninger ute i skogen, med å gjøre noe fysisk i en bekk. Altså, jeg har hatt 6, 7, 8 elever på motorsagkurs. Vi har hogd en god del gran i skogen rundt Vassmyra. Der ligger det store stokket, og det er min plan at vi skal bruke gymtimene, for å si det på gammeldags norsk. Altså, nå heter det vel... Fysak? Fysak, eller ja, heter det for noe? Fysak! Ikke gymlærer. Men de kan jo løfte stokkene ut. Det er jo kjempegod styrketrening. Og og da har du gjort det du kaller for tverrfaglig opplæring. Ja. Du har rett og slett knyttet naturfag og bærekraftsmål på egentlig gymtimen da. Så slipper du å ha en flott hall. Du må jo ha en god hall, altså du skal ha volleyball og variasjon. Men, ja, ja. Men det var Kalle Glomsagen veldig god. Han brant jo for å gjøre disse utområdene gode på Vassmyra og rundt i Mandal. Ja. Han hadde ofte med elever. Helt ifra jeg gikk på skolen for 30 år siden, så var vi oppe og rydda for å lage agerbakker. Han har lagt utallige stier rundt Vassmyra, og tonnevis med grus kjøpt inn og fraktet ut med trillebår av elever. Fantastisk. Vi må ha litt kaffe, for vi sitter tross alt ute, og det er litt sånn snø, og det er litt...
våraktig, det er litt mars, det er litt våraktig lufta. Men jeg tok av med støvlene her, for jeg ville jo spørre deg om hvor, nå er det kanskje ikke tida riktig akkurat nå, men hvor mange ganger du gjorde med moder jord her i går? Altså earthing, altså ta rade. Ja, så mye som mulig. Ja. Jeg kunne jo gå hele sommeren, før jeg var liten som barn, så kunne jeg gå hele sommeren på barbeina da. Litt vondt i begynnelsen, så begynte det å få god tjukk hud. Ja. Det var noe av det beste jeg visste. Vi hadde sånn, faktisk, for jeg vokste opp med at vi hadde hytte på Hille. Og Garpeheia er jo den tøyse toppen, og da var det vi skulle ha sånn, vi var vel 10-12, og så skulle vi ha manndomsprøver. Da var det å gå barbeint til Garpeheia. Over myr, gjennom kratt, og fantastisk. Men det var sånn, sånn tenkte jeg, det var for å ikke gå gjennom skogen på barbein, rett og slett. Ja. Det synes jeg er veldig godt om, men det er ikke, jeg gjør det ikke så ofte nå. Det er mer på sommeren eller varmt. De var med å gå barbein. Det har jeg lært av min far. Han kan gå barbein så mye han kan. Og så er det jo det med jording, for så vidt. For det er jo kanskje sånn, man kan tenke litt sånn, heter det for noe når du er litt sånn alternativ tankegang, men altså det er ikke alternativt, det er bare egentlig, det er bare sånn det, å gå barbeint, du blir mer bevisst på omgivelsene dine, med å faktisk bare ta deg skoene og kjenne på det, du merker at det er faktisk forskjellige, mose og stein og grus føles forskjellig. Det er jo bare egentlig logisk. Det kanskje du er mer bevisstgjøre egentlig hva du er en del av, rett og slett. Ja. Nå vet jeg ikke helt om du har tenkt ut, men jeg vil jo både høre om du har tenkt ut om det kunne være interessant om en spesiell fyr du har lyst til å sende meg videre til, eller en dame eventuelt. Men jeg vil i hvert fall nevne og høre dine beste tips fysisk, psykisk og sosialt. Mine beste tips fysisk, psykisk og sosialt? Ja. Ja, det må jo nesten oppsummeres i å jobbe med et eller annet utendørs. Det jeg har gjort er jo enten å flytte stein i en bekk, grave med en spade, ta seg på beina, vasse ut i og begynne å rode med hendene, se ting. For ofte så kommer det seg selv. Du begynner bare en plass, og så fortsetter det bare. Og jeg kan bli så sliten at jeg på en måte mesten besvimer, men jeg har sånn en god følelse etterpå at Jeg glemmer å spise, jeg glemmer mest å drikke, og kan holde på timesvis. For det gir meg så mye. Men det er typisk, gjør noe ute. Altså, du trenger ikke gå langt. Du kan gjøre det i haven selvfølgelig. Altså, hagearbeid. Jeg synes hagen er litt kjedelig. Men det er ute og skogsarbeid, eller med bekk, og fugle, på en måte tilrettelegge for fugle. Vi har bygget noen svalhotell. Altså egentlig sånne simulerte sandtag. Vi har lavet hekkeplass på morgen, vi har ryddet kratt. Det er både fysisk, og det er sosialt, og så er det psykisk veldig bra. Og da kommer spørsmålet mitt. Har du egentlig funnet en du har lyst til å sende meg videre til? Ellers har jeg selv tenkt ut, for jeg har pratet nemlig i dugnadsgjengen med Nils Reidar Christensen, og jeg tror egentlig jeg burde ha fått en prat med han, men så synes jeg jo du nevnte en Bringsdal som kunne vært interessant å prate med. Ja, for det han tenkte på, der tror jeg at du kan ha en veldig artig samtale. For han er, hvis du tenker at jeg er liksom litt opptatt av natur og fisk og sånne ting, så er han 200-300% mer. Han har virkelig spisset seg inn på fisking. Han er jo kanskje en av Norges beste fluefiskere. Han er musiker, laver musikk. Og mange av de låter, jeg har spilt med han her i mange år, men det handler om disse. Mye av inspirasjon til det musikken i Wild Years da, er jo naturen og kjærlighet, mellommenneskelig og frykt.
selvfølgelig. Mye redd for det skal gå over det her vi holder på med. Så jeg vil gjerne anbefale han. Han bor i Lillesand for tida. Du må enten, jeg anbefaler å kjøre bort til han og prate med han her. Kan han vise deg litt i studio. Og så har han jo veldig engasjert i det som skjer der borte i Lillesand med Bekke og utbygging der. For det er jo det samme som skjer i Lillesand som skjer i Mandal. Ja. Og litt sånn avslutningsmessig, før jeg tenkte jeg skulle kanskje lese litt grann om naturloven, for den har egentlig eksistert siden før 19 pil og bue, som jeg pleier like å si når det er fra 1900-tallet. Ja. Men har du en sånn ting som har plantet seg i toppen? Jeg liker gjerne å sitere min morfar sa aldri, si aldri, for du vet aldri. Min bestefar sa du må lære deg å svelle noen elefanter og kameler. Og min far har sagt det er ikke hvordan du har det, men hvordan du tar det. Ja, uff, nå skal jeg komme på deg. Jeg har jo mange sånne, men jeg kan nevne en ting som min oldefar sa. Han vokste opp som sønn av en fisker i Åna Sira, som er på grensen mellom Rogaland og Mandal. Han dro til Amerika som 17-åring og hogde tømmer, og videre til Alaska for å grave gull. Oi! Og han kom hjem og hadde finnet gull. Han hadde kjøpt seg fiskebåd for der. Han hadde tjent der. Det var ikke så mye, men nok til, liksom, til å investere litt. Så han sa det, og sitatet er jo egentlig at grav aldri etter gull. Havets sølv er mye mer verdifullt. Ja. Flott. Du, da vil jeg egentlig bare på slutten her si at John Stuart Mill artikulerte prinsippet i Liberty on Liberty, hvor han hevder at det eneste formålet som makt kan rettmessig utøves over et hvert medlem av et sivilisert samfunn mot hans vilje er å forhindre skade på andre. Og en tilsvarende idé ble tidligere uttalt i Frankrikes erklæring om menneske og borgernes rettigheter fra 1789. Frihet består i friheten til å gjøre alt som ikke skader noen andre. Utøvelsen av de naturlige rettighetene til hver enkelt mann har derfor ingen grense, bortsett fra de som sikrer de andre medlemmerne av samfunnet gleden av de samme rettighetene. Disse grensene kan bare fastsettes ved lov. Så naturloven eksisterer for å opprettholde den naturlige freden og rettferdigheten mellom mennesket og er deres skjold å beskytte mot urettferdig styre, snarere enn makt over dem. Innenfor de eldgamle tradisjonene til stammesamfunn, spesielt i de angelsaksiske verden, utvikler denne loven seg etter å bli det som kjent som sedvanlig eller fellesloven, eller landets lov. Den har sterke ekko i skikkene til urfolk over hele verden. Det er derfor jeg sier, det er moder jord, det er her vi bor, ja. Det er mora vår, og man skal ikke, og man burde ikke ta livet av mora si. Nei. Hvis du tenker den loven kort oppsummert og forenklet, så er det kardemommeloven. Veldig godt sagt. Man skal ikke plage andre, man skal være grei og snill, og for øvrig kan man gjøre hva man vil. Ja. Hjertelig takk. Folk kan hate, så kan jeg elske. Jeg elsker det. Instagrammen min, SSShow2020. Du elsker.